Velkommen til Fotopodden, din podcast om alt som har med fotografi, videografi og kamerautstyr å gjøre. Velkommen til ukens episode av Fotopodden. I dag skal vi snakke om lagring, og jeg har skrevet en liten intro her som jeg vil at dere skal høre på. Alle som er avhengig av PC-er til jobben sin har nok opplevd en harddisk som krasjer eller at man mister all materialet sitt. Det har i hvert fall jeg opplevd flere ganger. Det er aldri noe gøy. Og som mange andre er jeg også alt for dårlig til å ta backup. Så dagens episode er dedikert til et tema som er viktig å snakke om. Kanskje ikke det mest spennende eller det kuleste tema, men lagring. Og med oss i panelet så har vi, dere kan introdusere dere selv. Hei, jeg heter Tom Erik, jobber på Interfoto som Sony-spesialist, og er jo en datanerd. Mye kjærlighet til lagring og backup. Velkommen hit. Takk. Jeg heter Henrik, og jobber også på Interfoto som Fujifilm-spesialist, og er jo i likhet med Tom Erik en datanerd. Det har jeg vel vært siden jeg sluttet med bleier omtrent. Så ja, lagring og data er viktig. Ja. Og mitt navn er Thomas, jeg jobber som innholdsprodusent i foto.no, men jeg jobber også som freelancefotograf, så jeg skjønner hvor viktig det er å ha dette i orden. Og det er derfor vi har dedikert en episode til dette her, fordi det er gang på gang folk som ikke alltid... Det skjer. Det skjer med oss alle, det skjer med de beste. Så vi tenkte i dag å komme med noen tips om hvordan man kan hindre at det skjer igjen. Jeg tror alle egentlig har vært borte i en eller annen krasj. Ja. Til og med jeg har det. Ja. Hva var din siste? Min siste? Herregud, det er jo sikkert 15 år siden. Jeg mistet en hel bildemappe, og det var så surt. Og det var egentlig da jeg begynte å faktisk ta backup. Jeg hadde jo peil på hvordan jeg skulle gjøre det før det, men jeg stolte jo liksom på utstyret mitt, noe jeg ikke skulle ha gjort. Jeg har gjort en feil i gang, og det er noe av det verste jeg har gjort, hvor jeg filmet en hel dag til en pilot til en serie som vi skulle lage. Filmet en hel dag hvor jeg gikk over på to minnekort. Så er det minnekort A, minnekort B. Og skulle da overføre. Og det er også en ting som man ikke alltid gjør, at man ikke alltid sjekker om overføringen er riktig gjort. Så det jeg gjorde, i stedet for å overføre to kort, er at jeg overførte ett kort to ganger. Og så hadde jeg filmet hele dagen, og så skulle jeg ut i en film på kvelden til et annet oppdrag. Og da formaterte jeg begge kortene, og hadde formatert ett kort begge ganger, to ganger. Og den følelsen når du opplever at du har gjort den feilen, når du kommer hjem da på kvelden og skal liksom gå igjennom. Det er bare din egen skyld. Ja, og jeg må ta det med produsenten, med alle som på en måte har jobbet på det prosjektet, og si at du, halvparten av det vi gjorde i går, er vi nødt til å gjøre igjen. Ja. Og det er min feil, og det er bare min feil, jeg har dritt meg ut 100%, fordi jeg ikke gjorde det ordentlig. Og det er også en ting at når man er ute og reiser med som fotograf, så tar jeg ut minnekortene fra kamera og putter de i lomma når jeg går på flyet. Bare for at jeg vet at det er i lomma. Og så har jeg alltid med harddisk som ligger i baggen. Men jeg tenker sånn worst case scenario, hvis flyet krasjer, eller vi må nødlande, eller noen sånne ting, så har du kan ikke ta med bagasjen din. Ja, hvis ikke du er i Russland, holdt jeg på å si. Da er vi nettopp så. Så da er det jo, ikke sant? Jeg tenker at hvis du gjør et prosjekt da, som har en verdi på 100 000, og budsjettet er 100 000, og du mister det minnekortet som materialet til det prosjektet er på, så mister du 100 000 kroner i teorien, tenker jeg. Ja, så jeg man må det, tenke sånn. Ja, så jeg vet jo også at folk gjør, for eksempel når de er ute og reiser, så har de... Hvis det er et større crew, så bestiller de hotellrom på to forskjellige deler av hotellet, i tilfelle det begynner å brenne i hotellet. Ja. At de har da to harddisker på hver sin del, og så har de også cloud-lagring. Men allikevel så skjer det som ikke skal skje med folk. Så la oss snakke om hvordan vi kan forhindre dette her, hvilke de beste systemene for lagring er, og hva er det man... Det er i hvert fall en ting man ikke skal spare penger på, merker jeg. Kanskje vi skal ta en liten
runde til på dette her med minnekort. Ja. Hvordan, altså forskjellige strategier, du har jo fortalt litt om, om når du drar på fly, så putter du det i lomma. Har du noen strategi for å merke minnekortene som brukt? Det, jeg har liksom ikke opplevd så ofte at jeg bruker mer enn to. Så jeg vet på en måte at begge to er brukt, og at jeg ikke skal gjøre noe med de før det er liksom overført helt da. Ja. Og i hvert fall når du jobber i større produksjonsselskap, så er det veldig viktig. Jeg har også den prinsippsaken at jeg drar aldri hjem. Jeg setter aldri på overføring, og så drar jeg hjem fra kontoret. Jeg sitter og venter til overføringen er ferdig, og jeg kan putte minnekortet tilbake i skapet sånn at det kan bli brukt igjen. Det er kjempeviktig. Man må gjøre seg ferdig med prosessen. Men noen ganger så ender det opp med å sitte til, hvis du er ferdig med å filme klokka 12 på natta, så må du jo sitte til 200 ganger da, og akseptere at du går glipp av siste buss hjem, og så videre, og så videre. Men det er bare, som sagt, den følelsen av å ikke ha det i orden, er så kjip. Ja, for rett og slett så har man jo egentlig ikke gjort ferdig jobben før det er sikkert overført. Nei. Nettopp. Så, og bruker man mange minnekort, så kan man jo ha et par strategier med for eksempel to minnekortesker, hvor vi merker en med brukt, merker en med nye, sånn at du har full oversikt. En annen ting som mange gjør er at de flipper minnekortene. Ja. At de viser liksom etiketten opp når de er, for eksempel når de er klare til bruk, og at du putter dem inn i minnekortesken andre veien da. Den synes jeg er litt skummel. Ja, den er litt skummel. Fordi hvis minnekortesken, jeg har en sånn pelikase minnekorteske, og hvis den har fått seg et lite dunk, så er det ofte at minnekortene har ramlet ut av plassen sin der. Yes. Og prøv å huske hvilket kort var hvilket. Og når du åpner den, så bare raser minnekortene ut, for de sitter jo ikke helt dønn fast. Nei, da er jeg mye mer fan av å bare duplisere det, og så merke det godt. Man kan jo gjøre sånn som for eksempel man gjør på et kjøkken på en restaurant, så har du rensone og urensone. Du kan jo ha det også med minnekort, hvis du har veldig mange da. Så har du sånn, kan brukes zone, kan ikke brukes zone. Men det er jo også sånn, på store produksjonshus, så er det jo utrolig mange folk som kommer inn, ikke alle som vet prosedyren og sånne ting. Så jeg safer alltid med at jeg bare sitter og venter til jeg er ferdig overført. Noen ganger så åpner jeg til med Premiere og sjekker at alt funker også, og at liksom siste klipp jeg husker jeg filmet er der, og funker og er gjennom helt, for noen ganger så kan det bli noen korrupt filer og sånne ting. Så da kan jeg på en måte liksom gå hjem med god samvittighet da, og vite at det er ikke min feil i hvert fall hvis noe ikke funker. Ja, det verste er jo hvis man begynner å formatere kortet flere ganger, sånn som du nevnte i sted, ikke sant? Fordi da blir det bare verre og verre å hente ut informasjonen. Har man bare slettet det en gang, så kan man via Rescue Software kanskje få ut mesteparten av det. Det er ofte mye sånt funker, så det er jo, håpet er jo ikke ute selv om minnekortet blir slettet, men men for all del, ikke gjør det. Nei. Nei, hvis du kjenner at, oi shit, da, nå slettet jeg det minnekortet, eller formaterte minnekortet, så for all del ikke bruk det noe mer, for du har reddet ut. Fordi hva skjer når du trykker på formater? Fordi det er jo ikke sånn at det blir overskrevet. Det er jo sånn at, hvis jeg husker ikke noen var gjerne rett på meg, jeg er ikke noen ekspert på dette, men man trykker på formater, og da bare sier du at dette kan overskrives, men det er det fortsatt frem til det overskrives? Ja, i prinsippet, ja. Det er den nesten sletter som vel egentlig indekseringsfiler i selve minnekortet. Altså dataen skjønner ikke at det er noe her, på grunn av at den mangler innholdsfortegnelsen på en måte. Det er som å rive ut innholdsfortegnelsen av en bok. Ja. Teksten er det fortsatt, men innholdsfortegnelsen er det ikke lenger. Ok. Så derfor er det i de aller fleste tilfellene, så lenge man ikke har brukt kortet på nytt, og formatert det mulighet for å hente ut noe. Og der har man jo også spesielle selskaper som IBAS som spesialiserer seg på å få ut data som er vanskelig å få ut. Og det koster mye penger. Det koster mye penger. Ja. Mye penger. Fordi du har jo alle de softwarene som du kan bruke på PC-en din. Og ja, veldig mange minnekortprodusenter leverer sin egen type rescue software. Ja, det gjør det. Sånn fra SanDisk, fra Lexar. Så det er verdt å prøve det først. Jeg har også hatt en annen case som var veldig rart med det med indeks, og da var det noen som slettet i stedet for å formatere, det var en Zoom recorder, og i stedet for at noen da slettet det, formaterte det minnekortet på Zoom recorderen, så slettet de indeksmappene på PC-en, og så puttet vi minnekortet inn, og det, liksom, fordi det var veldig mange folk som jobbet på det, så var vi ikke helt klare for at det var casen. Ja.
Så den registrerte ikke nye mapper. Mm. Så jeg tok opp, det var sånn skjult kamera. Så det kan ikke gjøres på nytt. Og jeg hadde fire kanaler inn, fire mygger. Og det var lyden på absolutt alt vi hadde. Det var ikke noe annen lyd. Det var bare GoPro-kamera litt her og der. Og jeg rekordet, og alt funket. Liksom, vi gjorde en test til og med og sånne ting, og jeg hørte at det hørtes bra ut. Og på 45 minutter opptak, og så på slutten så var vi på en måte ferdig. Trykket stopp på recording. Og så gikk vi hjem, skulle begynne å overføre, og så åpnet jeg minnekortet på PC-en, og så var det ingenting der. Mm. Oh my det var ikke én mappe. Men det viste, hvis du så på megabyte brukt, så så du at det var brukt nå. Mm. Men det bare var ikke noe mappesystem. Men allikevel så kunne jeg høre på klippene i Zoom-recorderen, så jeg visste at de var der. De bare var ikke der. Mm. De visste ikke hvor de skulle legge seg, på en måte. Nei, det var litt sånn som snakket om det. Det var på en måte slettet, men det var fortsatt der. Ja. Mm. Det var sånn her, det var også et av de øyeblikkene hvor du bare sånn, du kjenner klumpen i magen. Bare sånn her. Vi var på en måte klare til å bare overføre alt, bra jobbet, alle bare sånn overføre, så kan vi dra hjem. Mm. Tidlig dag hjem fra jobben. Det ble det ikke. Nei, den ble ikke tidlig, tror jeg. Og da, det vi fant ut da, at vi kunne gjøre, var at det da, ok, men vi kan høre på klippene, på lyden, på Zoom-recorderen, men det går ikke an å overføre det, fordi det er ikke noe å overføre. Det er ikke noe å markere og overføre. Men vi kan spille det av til en annen recorder. Mhm. Det er fire kanaler, så vi måtte gjøre en kanal om gangen. Mm. Så da var det 45 minutter, fire ganger, og så bare satt vi der og krysset fingrene på at det funket. Mm. Heldigvis så funket det. Men det var liksom sånn, igjen, det var den følelsen der hvor det bare sånn her, ok, nå alt, jeg hadde ett ansvar, og det var det. Mm. Men det var jo en feil som på en måte ikke skal skje. Nei, den der er litt snodig, og det kan hende de filene på en måte ligger skjult, ja. og at Zoom-recorderen på en måte da kan se det, fordi den har ikke noe styring på ok, hvilke mapper er skjult, hvilke mapper er ikke skjult. Mm. Og veldig ofte så blir jo ting tatt opp til en sånn type temporary file. Mm. Og det kan jo hende det har bare sittet fast der. Men det er jo, det understreker jo også viktigheten til å alltid formatere kortet i den enheten du skal bruke den i. Ja, og gjøre det hver gang. Ja. Du er liksom, etter du er ferdig med backupen, og du vet at alle filene er lagret, og du skal ta enheten da, altså i dette tilfellet rekorderen, men også kamera i bruken, så formater kortet i kamera hver eneste gang. Ja. Hvis ikke, så blir det ofte masse rot. Mm. Ja. Mm. Men det som jo kan ha hendt med den der rekorderen der, eller det minnekortet, er at det har laget seg en ny partisjon som ikke, som var i et eller annet merkelig filsystem, som ikke datamaskinen din skjønte noe. Mm. Men hvis du hadde gått i diskbehandling, så kan det hende at du hadde sett at, oi, her var det rart. Mm. Her var det to partisjoner på den enheten, og hva er dette for noe her? Men for å skjønne at man kan titte der, for å prøve å skjønne noe, da må man være litt datanerd, altså. Ja, ja, eller du må liksom ha begått, man lærer jo veldig mye av å begå sånne feil. Ja. Da merker du på en måte, ok, hvordan sånne ting funker. Du googler masse, og du sitter og ser på masse tutorials, og så videre, og så videre. Og det er liksom da du liksom begynner å skjønne sånne ting, da. Så det er liksom ikke en ting man lærer før man har begått feilen, og da er det jo alltid for sent. Ja. Mm. Men det var veldig behagelig, i hvert fall jeg kan si det, det var veldig behagelig når vi fant ut at det faktisk funket, og vi puttet alt inn i redigeringsprogrammet og så at det var lyd og alt hørtes bra ut, så kunne vi slappe det av og gå hjem. Men det var en lang dag. Ja, det kan jeg tenke meg. Det var skjult kamera, det skal har jeg ikke, det har jeg ikke noen god erfaring med. Da kan vi jo kanskje hoppe rett over på backer man opp dataene sine så fort du har overført dataene? Ja, ikke sant? Fordi, altså, har man overført kortet og slettet kortet, og disken i maskinen feiler, så er det jo faktisk like langt. Mm. Du er jo det. Mm. Så hva er beste prosedyren der? Fordi du har jo på en måte da, veldig mange overfører bare rett på PC-en sin, eller en ekstern harddisk, og så er det det. Ja. Vi kan jo kanskje splitte det opp i to bolker på en måte. Mm. Man har jo en veldig enkel strategi å følge, som mange kaller 1-2-3 backup eller 3-2-1 backup. Og så kan vi jo kanskje etter det snakke litt om de som er på reise. Hvordan kan man sørge for at det er ivaretatt, ikke sant? Det er jo mange som jobber mobilt. Mm.
Så 3-2-1 backup kan jo egentlig enkelt forklares at du skal ha tre kopier av filen. Den skal være to kopier hjemme og en kopi uten hus, utenfor huset, i en cloud backup på en harddisk du tar med til din mor eller hva det nå enn skulle være. Ja. Så tre kopier, to in-house, en utenfor. Så har du noen tanker om den type strategi? Ja, altså det vil jeg si et minimum. Ja. Hvis du er minimum, opptatt av dataene dine. Mm. Og, altså, dette her finnes det jo veldig mange grader av. Mm. Du kan jo dra dette så langt som du bare vil, og litt sånn et, avhengig av hvor datanørd du er, og hvor mye knot og penger du har lyst til å legge dette her selvfølgelig. Men det vil jeg si et minimum, rett og slett. Jeg er helt enig. Det viktigste med den løsningen der, er rett og slett det at du har backup, altså du har filmene laget et sted som ikke er der hvor du bor, eller for så vidt jobber da. At for, skjer det, er det brann, er det flom, tyveri, altså rent fysiske ting kan jo skje med den maskinen eller den harddisken. Mm. Og hvis ikke du har en eller annen måte å hindre at det gjør at filmene forsvinner, da er det like langt. Brannen og tyveri og sånt kan jo skje hvor som helst, med hvem som helst. Det kan det. Ja. Og da holder det ikke med en brannsikker safe inn i huset ditt, altså. Nei. Det, de er ikke brannen så brannsikre som du skulle tro. Det er det ikke. Brannsikker safe i et annet hus. Ja. Det kan funke. Ja, det kan funke. Det kan funke, ja. Det kan funke. Så typisk, ha noe hjemme, og på hytta, på jobben, hos venner, familie, det er ofte det som det går ut på. Ja. Og for meg så er jo mye av den der duplikaten hjemme, er jo for effektivitetens skyld. At jeg fort skal kunne hente filen igjen. Altså jeg har vel, bildene mine er vel nå oppi 6 terabyte eller noe sånt, sånn totalt, hele biblioteket mitt. Og hvis jeg skulle laste ned 6 terabyte fra Jotta Cloud for eksempel, tenke seg hvor lang tid det hadde tatt. Så det at man har den doble backupen hjemme er veldig, veldig greit for effektiviteten. Altså. Mm. Så det var egentlig neste spørsmålet mitt, hva med cloud-lagring? Det har jo blitt enklere og enklere for folk, og folk, man får jo kjappere og kjappere hastigheter på nettet sitt. Jeg endte opp med å... Jeg bruker Google Drive på egentlig alle dokumenter som jeg har. Fordi det var... en Word-fil som jeg... Det var en søknad jeg skrev på. Jeg brukte over en uke, og så plutselig så bare ble den korrupt. Det bare kom sånn... Hva heter det? Den bare sprakk. Ja, den bare sprakk. Prøvde alt mulig rart av forskjellige ting, og ingenting funket. Og selvfølgelig så hadde jeg ikke noe backup som ble automatisk, og det er det jeg liker med Google Drive. Med en gang du skriver et eller annet i det dokumentet, så står det «saved». Det bare blir lagret hele tiden. Men man kan ikke gjøre det med, si du filmer en hel dag og sitter med 200 GB med materiale. Du kan ikke laste opp i clouden hele tiden. Nei, det kan man ikke. Men hva skal man da, hvordan kan man mest mulig bruke clouden? Ja. For å hoppe tilbake litt, så ser jeg jo egentlig bare på clouden. Altså, den måten å bruke Google Drive på er jo veldig fin for dokumenthåndtering og sånn. Fordi der kan man også sørge for at filene er lagret lokalt på maskinen. Sånn at hvis noen hacker kontoen din eller et eller annet, så har du en mappe på maskinen som heter Google Drive, hvor alle filene er synket til. For det er jo også et element der. Hacking av cloud-løsninger har jo skjedd. Det skjer. Og man kan jo egentlig ikke helt forhindre det. Nei. Så og det å investere i 6 terabyte i Google Drive, det er liksom litt mye. Det koster ganske mye penger. Ja, men det er veldig stor forskjell på hvordan du skal håndtere backup av dokumenter og liksom kontorfiler og databaser og sånt, og hvordan du skal håndtere backup av video, lyd, bilde. For til dokumenter og sånne type filer, så vil du ha noe som kalles for snapshots. Det vil si at du har versjoner som hele tiden blir lagret. Så hvis jeg faktisk, jeg jobber med det dokumentet, så sletter jeg en setning eller en side eller noe på et dokument i går, så ligger fortsatt den forrige versjonen lagret et sted. Og det er noe som er veldig enkelt med dokumenter, fordi filstørrelsen er veldig liten. Men hvis du skal gjøre dette her med bilder eller videofiler, så det er egentlig ikke praktisk håndterbart.
for menigmann i hvert fall. For store mediehus og sånn, så kan det jo absolutt være en idé. Men, ja, da har du jo sånn petabyte-server og sånt nå, som er helt ville. Ikke sant? Så, nei, for det, altså, versioning kunne jo reddet det dokumentet ditt, ikke sant? Og Google Docs har jo versioning, ikke sant? Ja, ikke sant? Skjønner, skjønner. Så det, det er en veldig fin måte å jobbe med dokumenter på. Ja. Egentlig. Men til videofiler og sånn, så er vi ikke der helt ennå. Der er vi ikke helt ennå. Fordi videofilene blir jo større og større også. Ja. Så det, det, selv om du har større plass på cloud og kjappere hastighet på nettet ditt, så vil jo også filene dine bli større. Ikke sant. Så det nuller seg litt ut. Det gjør det. Vi prøvde en gang, og jeg husker det var når Amazon eller sånt begynte med det, hvor de hadde liksom ubegrenset lagring på cloud. Ja. Ja, det stoppet ganske fort. Ubegrenset, ubegrenset lagring, ja. Vel ganske fort, tror jeg. Og så var det en som foreslod det, ja, men da kan vi bare bruke det på alle prosjekter. Jeg bare, ok, men begynne å gjøre en overføring nå, da. Mm. Og så bare tok vi et enkelt prosjekt, enkelt event eller noe sånt, og så bare tok det en evighet. Ja. Jeg bare, ja, det der er jo ikke, det fikk altså, ikke. Jeg hadde tidligere noe som heter Backblaze, og første runda med å laste opp ting i Backblaze med mine da sikkert 4 terabyte eller noe sånt, det tok meg 3 uker. Ja, ja. Altså for å sette det der litt i perspektiv, så for å makse ut hastigheten på en vanlig sånn snurredisk, så må du ha en internettlinje på 1 gigabit i sekundet. Ja. Mm. Da er du omtrent på der du makser ut en snurredisk. Ja. Hvis du tenker på hvor lang tid det tar, og hvis du sitter med 2 snurrediske, eller 1 snurredisk koblet til dataen, hvor lang tid det tar å overføre masse videofiler frem og eller tilbake, så tar det lang tid. Mm. Ja. Så du må ha en gigabit-linje for at det skal ta omtrent like lang tid. Ja, skjønner. Så da kommer det an på hvor mye trøkk de har på serverene sine igjen, ikke sant? Kanskje de har trottlet det ned til at du får ikke mer enn 100 megabyte? Ja. Og så hva skjer hvis... Ja, så plutselig så er det en error et eller annet sånne ting også. Ja, de fleste sånne programmer har jo error-checking. Ja. Noe som gjør at det tar enda lengre tid enn det, det, enn det å bare laste opp en fil. Mm. Så dette er jo sånn som egentlig burde gå i bakgrunnen på natta. Ja, og der har man jo også dette med pakker og internett. Da blir jeg kanskje litt geeky, men pakker blir borte på internett. Så det må sjekke hver eneste lille pakke at den kommer frem til Backblaze eller Jota Cloud, ikke sant? Pakker så der har data, altså. Pakker med data. Små pakker, med data. Fordi en bildefil består jo av mange småpakker med data som utgjør hele filen. Og for hver lille sending man gjør over internett, så må mottakeren sjekke at var dette riktig størrelse, var dette riktig pakke, fikk jeg alle pakkene? Så derfor så tar den der opplastingsprosessen så utrolig lang tid, sammen med begrensningen på linjehastigheten. Ja. Er det en av grunnene til at opplastningshastighet på nett vanligvis er mindre enn nedlastning? Nei, altså der vet jeg ikke helt hvorfor sånn typiske ADSL-linjer har begrenset opplastningshastighet, egentlig, for i teorien så burde det jo kunne gå begge veier. Det som er litt kjedelig med sånn typiske nettlinjer, sånn ADSL-linje, den A-en står dessverre for asynkron. Det vil si at den kan ikke både laste opp og laste ned samtidig. Ah, ja. Så det er enveis, det er som en enveiskjørt gate som hele tiden bytter på å være den ene eller den andre veien. Ja, men det kan gjøre en gang. Hva står de andre bokstavene for? Digital subscriber line. Flink. Blir at den klapper. Ok, jeg har noen spørsmål til dere, og dette er ting som jeg genuint lurer på, og det er ting som jeg har blitt spurt om fra før også, fra andre som driver mye med video spesielt. Da. Når en harddisk, som har den disken i sin leserdisken, den skal helst ikke bli rørt mens den er på. Mm. Nei. Ikke en snurredisk, som vi kaller det, som består av rett og slett skiver, metallskiver og magnet... Lesehoder også. Og sånt. Ja, og det er jo... hva er på en måte hovedgrunnen til det? Hvorfor det er faktisk veldig viktig å ikke gjøre det? Har du noen gang hatt en diskman som ikke er ment for å jogge med, og prøvd å røre på den? Der har du egentlig svaret ditt, altså. Hva skjer med CD-plata da? Ja. Hvis du pirker på pick-upen på en LP-spiller mens den spiller, da det er jo ikke, det blir jo knot. Og det blir fortere slitage etter tid, og til slutt så bare sier den stopp. Ja, som fysisk slitage på de diskene, da er det game over. Ja. Man må anse alle disker som tikkende tidsbomber, egentlig. Ingen disker varer evig. Det er bare et spørsmål. Hvis de begynner å lage høy tikkelyd, så ta backup og kjøp ny disk. Ja, med en eneste gang.
Sånne lyder skal ikke harddisk i lag. Ja. Så det, Hvor lang tid cirka, sier du er forsiktig da, som ikke så mange er, med harddiskene sine, hvor lang tid, hvor lang levetid vil du si en vanlig sånn harddisk har? Sånn skivedisk. Med tanke på mitt utsagn tidligere, så er det jo, skal man ikke basere seg på en tid, men noen disker oppfører en sånn type mean time before failure, hvor det er en x antall timer man kan forvente at en disk skal vare. Som best før dato? Ja, på en måte. Men jeg vil jo si at altså, man bør kunne, hvis man er forsiktig, forvente en 2-3-4-5 år. Ja. Altså en av diskene mine har jo levd i over 10 år og snurrer fortsatt. Men den bruker jeg bare til ræl som jeg fører over på disken, og så plugger jeg den inn i USB-en på TV-en, og så ser jeg en film, ikke sant? Eller et eller annet sånt. Så... Altså, når det gjelder datautstyr, så vil jeg aldri stole på datautstyr som er noe eldre enn 5 år. Nei, absolutt uansett ikke. Hva det er for noe. Altså, har du en maskin som er 5 år gammel, så burde du vurdere å skaffe deg en igjen. Og disker krasjer. Det er ikke et spørsmål om disker krasjer, det er et spørsmål når disker krasjer. Så det er en av grunnen til at man har flere av dem. Ja, for det er sånn, jeg har hatt en disk i 10 år, jeg har hatt en disk i 3 måneder. Ja. Ikke sant? Ja. Så... Interessant. Neste spørsmål. Hva er... Du har mange forskjellige disker, men hva er forskjellen mellom en SSD-disk og en HDD-disk? Ja. Altså, en SSD er jo... Betegnelsen der er jo solid state drive. Ja. Den har ikke en disk. Ikke noe snurrende deler, ikke noe bevegende deler. Vi har også bare skyte inn i forhold til noen disker, sånn som LaCie med rugged-diskene, de har en liten sånn sikkerhetsfunksjon. Hvis den er på vei i bakken, og den kjenner at den er det, så skal den låse lesehodet for å prøve å redde seg selv, rett og slett. Så det er noen disker som kan være verdt å bruke når man er på farta. Ja. LaCie Rugged er en av de. De bruker jeg. Ja. Bra. De er veldig, veldig bra. Og de har den ekstra lille sikkerhetsfunksjonen som kan redde dagen din også. Ja. Så, men tilbake til spørsmålet. Ja. SSD, Solid State Drive, kan egentlig se litt på det som samme som en minnepinne eller en SD-kort, ikke sant? Det er ingen bevegelige deler. Det er bare sånne rommer på en måte, altså minne på disse korta som blir ekstremt raske, egentlig. Det er jo derfor SSD-ene kan bli så langt raskere enn snurrediskene, for snurring er det jo en begrensning på. Ja. Hvor mange RPM. Og lesehodet på en harddisk beveger seg jo frem og tilbake. Ja. Akkurat som på en LP-spiller, en CD-spiller, ikke sant? Og skal du lese en fil som ligger da på den nederste disken innerst, og så skal du da lese en annen fil som ligger på den øverste disken ytterst, så må du da lesehodet flytte på seg, og så videre. Så det tar tid. Ja, og det kan være veldig random hvor det ligger på disken egentlig også. Sånn, men SSD er jo på en måte, blir jo mer og mer det normale nå, men det er en overgang til det. Ja. Det er mye dyrere per terabyte da. Ja. Og det er vel ofte en, i hvert fall en 4-5 ganger så dyrt. Tenker jeg det stemmer. Ja. Så jeg for eksempel har, så vidt jeg vet, det er ikke jeg som satt opp PC-en min på kontoret, men så vidt jeg vet så har jeg en SSD-disk, som er på en måte systemdisken, som er på 1 terabyte, hvis jeg husker riktig. Og så har jeg en HDD-disk, som er på en måte arkivet. Da. Ja. Så alle aktive prosjekter som jeg jobber på, ligger på SSD-en. Og som en gang jeg er ferdig med det, så overfører jeg det til arkivet. Da. Ja. Ja. Og det er jo en veldig fin bruk av snurredisker, som vi kaller dem. Ja. For de er billige per terabyte. Ja. Ikke sant? Man kan enkelt sette opp en RAID-løsning med 6 disker, og det koster ikke skjorta. Nei. Så til arkivformål og til backupene og sånn, så er jo snurrediskene kjempefine. Man må bare ha mange av dem. Ja. Og da går vi over på neste spørsmål, som hva betyr RAID? Ja. Da kan du ta den. Skal jeg ta RAID-en? Altså, i prinsippet så handler det om forskjellige måter å bruke flere harddisker sammen på. Du har jo mange forskjellige typer. Man har sikkert hørt RAID 1 og RAID 0 og speiling og alt dette her. Det aller viktigste, og egentlig det viktigste i hele denne podcasten, det er å være veldig tydelig på at RAID er ikke backup. Nei, har du satt den opp i RAID 0, så sliter du backupen sin. Ja, og det er ikke backup uansett. RAID handler om oppetid, og rett og slett at
ting skal kunne fortsatt fungere selv om en av diskene ryker. Og det beskytter bare mot at en disk ryker. Det beskytter ikke mot brann, det beskytter ikke mot tyveri, det beskytter ikke mot filkorreksjon. Så de står jo ved siden av hverandre? Ja, ja, de står jo inne i en boks ved siden av hverandre. Ja. Men så, en veldig vanlig misoppfattelse er at RAID 1, som man kaller speiling, at det er backup, for da blir alt skrevet på begge diskene. Men hvis du sletter fila, så blir det noe slettet fra begge diskene. Hvis du liksom gjør det ved en feil. Ja, der er det ikke noe versioning som vi snakket om. Nei, ikke sant. Og hvis den ene disken ryker, jo, så fortsetter jo systemet å virke. Så jeg bruker jo det selv på min server hjemme, men det er jo rett og slett fordi at det tar, jeg vet hvor utrolig lang tid det tar å sette opp en, et sånt system på nytt, hvis noe ryker. Ja. Så det går jo veldig automatisk. Ja, hvis en av diskene ryker i en RAID 1-løsning da, med to disker som er speilet, så kan du ta ut den disken som har rykket, putte i en ny tilsvarende disk, og så si til boksen, ok, nå må du replikere dette her. Og så står den og tygger, det kan ofte ta 2-3 dager. Men den gjør det automatisk. Ja. Så det er rett og slett for... ja, oppetid og pålitelighet. RAID er jo en veldig god strategi i selve backup-strategien. Ja, det ikke er det. Sant? Og RAID-løsninger får jo ofte over nettverk, sånn at man kan ha flere arbeidsstasjoner som jobber mot samme system. Ja. Man kan også sette opp brukere, litt sånn store server og sånn også har, at du har din plass på RAID-systemet, jeg har min plass på RAID-systemet. Ja. Så for kontorlandskap hvor du har flere fotografer for eksempel, så kan det være verdt å investere sammen i et mye større oppsett som gir bedre hastighet og bedre redundans. Ja, og redundans er det det handler om. Det står jo for redundant array of independent disks. Der kommer den. Der kommer den. Ja. Ja, okay, så det, så det, handler, det er en redundant samling av altså individuelle disker. Og så har man jo, for å bare ta en kjapp gjennomgang av de forskjellige nivåene, da, så er det RAID 0 som vi kan begynne på. Hvis du har to disker på 1 terabyte hver, i RAID 0, så har du 2 terabyte med diskplass. De samarbeider. De samarbeider. Så hvis du sender liksom et signal, ja, nå skal du skrive en fil, så er det den disken som er mest klar som skriver den filen. Og noen ganger så kan det splittes. Ja. Problemet er at hvis en av de to diskene ryker, så forsvinner all dataen. Det er ikke noe redundans. That's it. Ja. Men så noen bruker jo RAID 0 som en... Altså, før i tida så var det mer aktuelt, fordi da kunne du bruke RAID 0 for å få en effektivt system. Ikke sant? For det er dobbelt så kjapt. Ja, så hvis du for eksempel skal jobbe med tunge videofiler, og du trenger faktisk, altså, du kan ikke ha liksom 10 terabyte med SSD-er med på farta, det blir knottet da, men 1 terabyte snurredisk, en HDD da, det blir veldig tregt, så går det fint da å bruke en RAID 0-sak der. For da får du dobbelt så bra hastighet, sånn ish, enn du får hvis du bare har 1 disk. Der får man også tak i portable disker som har RAID 1. Det er en sånn, la oss si dual, eller hva den heter. Den, der kan du sette den opp som enten RAID 0 eller RAID 1. Ja. Og det kan være en disk som kan være hendig å bruke til sånne formål, men da må man for all del huske å speile den til noe annet også, hvis man bruker den som RAID 0. Helst ha en separat backup et annet sted først, før det begynner å jobbe med, rett og slett. Og så er det 2, 3 og 4 som egentlig ikke er noe aktuelle. Det brukes ikke i praksis. Nei. RAID 5, da må du ha minst 3 disker. Ja. Da tåler du 1 diskcrash. Du tåler at en av diskene slutter å funke. Ikke bruk RAID 5, det er bare søppel. Det du skal ha, hvis du skal ha mange disker, er RAID 6. For da har du 4 disker minimum, og da kan faktisk 2 av diskene krasje. Men da begynner det å bli skikkelig nølet. Da. Det må vi gjøre med. Men det er masse av det er jo ting som selve NAS-boksen da, setter opp selv. Du bare sier, jeg vil bruke RAID 6. Hva er en NAS-boks, Tom Erik? Det er en network, network attached storage. Ja, ja, helt riktig. Og mange kjenner kanskje disse her, la oss si Tubig, eller noen av disse her du kobler til via Thunderbolt. Det er jo en direct attached storage, altså DAS. Ja. Og da går vi over på neste spørsmål, faktisk. Du er flink på segwayen her. Jeg har begynt å irritere meg litt over hvorfor det er så mange forskjellige USB-tilkoblinger, Thunderbolt-tilkoblinger, og så videre, og så videre. Hvorfor trenger det å være så mange forskjellige, og hvorfor kan det ikke bare være ett system på alt?
Så nå har du USB-C som er liksom det nye introduserte, da, at liksom alle må ha en USB-C-kabel, og så har du USB-C til USB-3, og så har du alle de donglesene som alle har på Mac-ene sine nå. Og det er liksom bare sånn, det blir mye etter hvert da. Et hav donglegate. Jeg håper jo om 5 år så tror jeg alt er USB-C. Ja, jeg føler at, alt som skjer nå er egentlig bare en kamp om standarder. Ja, men det skjer litt ofte, gjør det ikke det? Jo, i det siste, så utviklingen har jo skjedd veldig fort i det siste også, ikke sant? Ja. Så jeg kan tenke at det er noe av grunnen for at vi liksom så hyppig ser forandringer i portene. Så hva er poenget da til å gå til USB-C i stedet for USB-3 da? Altså, en ting er jo selve pluggen, som jo, altså USB-C er jo en plugg for så vidt, som jo du kan snu begge veier, så du slipper den der gamle USB-tingen, hvor du putter den inn og den passer ikke, og så snur du den, putter den inn igjen, så passer den fortsatt ikke, og så gjør du det par-tre ganger. Det er liksom tredje forsøket, det. Ja. Men en ting er pluggen, en annen ting er teknologien, eller liksom protokollen som kjører i bånd, da. Så pluggen heter jo ikke USB-3, for eksempel. Den heter USB-type A. Og det blir veldig nørdet, da, altså. Men ja, altså, grunnen til at USB-C, tror i hvert fall jeg, da, er fremtiden, det er det at du kan kjøre strøm, du kan kjøre høyspenn, altså du kan lade en bærbar maskin, du kan kjøre høykvalitetsvideo, du har et plass til og muligheten til å kjøre alt det du trenger av data på forskjellige måter da. Ja, og så altså får du vel, en større bolk med data gjennom de portene og de standardene som er i USB-C. Ja. Så er det Apple som driver og knoter med Thunderbolt og sånne andre typer standarder. Ja. Det dukker opp masse misforståelser. Det jeg ikke likte, og dette har jeg laget en video på faktisk, på YouTube-kanalen min bare da, men da hvorfor jeg gikk fra Mac til PC. Og hovedgrunnen var på grunn av de donglesene og MacBook Pro som bare hadde USB-C. Og det irriterte meg, og folk sa sånn, ja, du må vende deg til, du må vente litt til det på en måte liksom kommer, bla bla bla. Men at du liksom ikke hadde en minnekortleser rett inn i PC-en og så videre, det var liksom, det er veldig frustrerende for videografer og fotografer, og så må du ha, og vi var også, jeg jobbet også på en server, så jeg var avhengig av å ha en internettkabel koblet til PC-en. Ja. Og da måtte jeg ha en dongle for å koble den til. Og så hvis du da rørte litt, og det var ikke alle donglene som var like, som du kunne stole på like mye. Så hvis du rørte litt på Mac-en, så datt USB-C-kabelen litt ut, og så var bare alt offline. Og det er jo kjempeskummelt for harddisker og sånn, fordi er den midt i en skriveprosess, så kan du jo korruptere hele driten, for å si det sånn. En dongle er jo i prinsippet en ekstra feilkilde, eller to, fordi at du har en plugg inn i maskinen, og så har du pluggen videre, så du har to, eller egentlig tre, kanskje enda flere. Men altså, du introduserer flere feilkilder i ditt system. Ja, ja. Det er, ærlig talt, helt idiotisk. Det er det. Ja. Og se for deg en person som sitter med en Hasselblad som fortsatt skyter Firewire, og har kjøpt seg en ny Mac. Da må du først ha Thunderbolt 3, altså USB-C til Thunderbolt 2-dongel, og så må du ha en Thunderbolt 2 til Firewire-dongel. Og hvis tilfeldigvis det kamera hadde den der litt breie pluggen, nei. Så må du ha en overgang til det også. Så det er liksom... Det er en sånn overgangsfase nå, så jeg bare håper å krysse fingrene, og jeg håper at folk endelig... Liksom, at på en måte man kommer til en enighet med hva man skal bruke fremover. Jeg føler den enigheten kommer rundt USB-C, for nå ser vi jo masse kortlesere, ikke sant, som går rett på USB-C. Harddiskene, der følger det stort sett med vanlig USB og USB-C-kabel, ikke sant? Så vi begynner jo å se at det standardiserer seg litt grann. Men sånn for vanlige eksterne harddisker sin skyld, så er det jo ikke noe vitsig for forbrukeren egentlig. Det står Thunderbolt, det står 10 gigabyte i sekundet. Det har jo ingenting med hastigheten på harddisken å gjøre i praksis. Snurredisker er treige, uansett hva det står, hva slags kabel de bruker, altså. Men det er morsomt å skryte av standarden som du plugger den inn i, vet du. Jo, men så tror man at det står 10 gigabit på pakka, så denne disken her er jo lynkjapp, og så er det jo egentlig 120-130 megabyte i sekundet, kanskje, som en god snurredisk klarer. Ja. Ikke noe mer. Nei. False advertising. Oh yes. Man kan sleip, liksom på det er sleip. Det er sleip og sniket det. Ja, det er det. SSD-er kan jo komme opp i den hastigheten, altså hvis de slenger ut en Thunderbolt SSD-harddisk ekstern. Det er jo ikke morsomt å... Nei, det er du faktisk ikke. En SATA SSD er jo 500 megabyte i sekunde ish, litt raskere kanskje. Thunderbolt 3.
Jo, men selve disken jo ikke noe kjappere uansett. Nei. Nei. Dette jo et tema vi kan snakke om veldig lenge om. Ja. Nå, nå har vi snakket om det i tre kvarter. Oi. Så vi skal over på en spalte som vi prøver å ha fast, som er ukens anbefaling. Og det kan egentlig være hva som helst. Det er, kan være en annen podcast, det kan være en annen fotograf, det kan være et produkt, det kan være egentlig hva som helst dere ønsker å anbefale folk. Mm. Vi har hatt folk som har anbefalt å gå offline i 20 minutter hver dag og sitte og tenke. Ja. Så det kan være hva som helst. Mm. Så hvis dere har noe dere ønsker å anbefale til lytterne våre, så kan en av dere begynne. Hvis ikke så kan jeg begynne. Ja, begynn du. Det er en annen podcast av en kompis av meg som de har en podcast som heter Gutter på 30. Og det er ikke en, det er en utrolig morsom podcast som det er en influencer som heter Kong Halvor blant annet og kompisen hans som lager podcast en gang iblant som er veldig, veldig lettest underholdning å høre på. Det er veldig sånn der lettbeint. Det er bare de to som setter seg ned en gang iblant og snakker litt. Mm. Men det er alltid veldig gøy å høre på. Mm. Så det er anbefalt å sjekke ut den. Den skal jeg sjekke ut. Da kan jeg kanskje ta neste. Vær så god. I ånden til backup, ja. Så kan jeg anbefale, da skal jeg gi en anbefaling både for Mac-brukere og for Windows-brukere. For det er jo dette her med automatisk backup, som du så vidt var inne på i sted. Jeg liker ikke tanken på automatikk, men at den skal sjekke alt sammen. At den har backet opp alt og hele den regelen der. Så til Mac-folk som bruker eksterne harddisker, for man må aldri tro at Time-maskinen på Mac'en sin kopierer også eksterne harddisker. Det, den backer bare opp det som er på Mac'en din. Ja. Så til Mac-brukere så kan jeg lett anbefale noe som heter Carbon Copy Cloner. Ganske rimelig program hvor du kan sette opp mange prosesser. Du kan få den harddisken til å kopiere seg til en annen harddisk som kopierer seg til en annen harddisk som tar med seg den mappa fra den harddisken og så videre. Så der kan man sette opp prosesser og trykke på en knapp for å kjøre gjennom hele prosessen. Ja. Og veldig enkelt å bruke. Ja. Motsvarende hos Windows så har jeg funnet frem til en som heter SyncBack. Funker på ganske lik måte som for, på Carbon Copy Cloner. Bare for Windows i stedet. Kult. Nyttige programvare som jeg anbefaler alle å sjekke. Veldig bra. Mm. Jeg tror jeg egentlig har lyst til å anbefale en podcast, og det er for de som kanskje synes at nerdeting er litt skummelt, og har lyst til å få ting forklart av to hyggelige folk som setter seg inn i ting og prøver å forklare det til litt sånn menig mann. Det er rett og slett podcasten som heter Stuff You Should Know, som How Stuff Works lager. De tar for seg alt mulig rart av temaer. Jeg tror de har noe på lagring og harddisker og datating også. Kult. Jeg tror jeg har sett litt på TV av det. Ja, de har noen videogreier og sånt nå, men de har altså sånn timelange ish-podcaster som du får overalt der du vil lete etter podcaster. Gøy. Mm. Veldig interessant. Jeg håper lytterne våre har lært noe. Hvis ikke, så er det bare å sende noen spørsmål på sosiale mediene våre. Hjertelig velkommen innom for å ta en prat om backup også. Ja. Der, vi er jo tilgjengelige i butikken og, ja, sånn, og hjelper gjerne folk med det. Både på Skøyen og Barcode. Oh yes. Så da er det bare å takke for oss, og følg oss gjerne på sosiale medier, på Facebook, Instagram og YouTube, på foto.no og Interfoto, egentlig overalt. Og så ses vi neste uke i neste episode. Vet ikke helt hva det er ennå, men det blir spennende å se. Yes, takk skal du ha. Ha det godt. Ha det godt.